Rente ved annuitetslån. Et annuitetslån karakterisert ved at terminbeløpet konstant. Så den her, den konstant, og den kaller vi K. Og etter hvert som vi betaler tilbake annuitetslånet, så vil avdraget øke og renta avta. La oss anta at vi ser på et lån med N terminer. Altså at vi skal tilbakebetale lånet i løpet av N terminer. Og la oss da ta og summere alle terminbeløp. Og når vi tar en sum på venstre side av ligningen, så må vi også ta en sum på høyre side av ligningen. Dette her er symbolet sigma, som er en gresk bokstav. Summen av alle terminbeløp, når vi har n terminer, det er jo lik n ganger k. Summen av alle avdrag, det er jo lånets størrelse k0. Og summen av alle renter, la oss kalle det bare for r n an. Og det er denne vi skal prøve å finne et uttrykk for. Ok, men la oss da prøve å løse den alene, og da sette den over på andre siden, og da får vi n ganger k minus k0 er lik r n an. Men uttrykket her for et terminbeløp for et annuitetslån, det kjenner jeg over fra en tidligere video, nemlig at det har vi et eksplisitt uttrykk for, terminbeløp k ved annuitetslån. Det kan være gitt på denne måten, eller alternativt og helt ekvivalent på denne måten. La oss for eksempel velge den sistnevnte, slik at det vi da gjør, det er å substituere for k, så bruker vi dette uttrykket i stedet for. Og da får vi rnan er lik n, og så setter inn for det uttrykket her, som er da K0R delt på 1 minus 1 delt på 1 pluss R opphøyd i NT minus K0-en. Og da ser vi at K0 der og K0 der er en felles faktor, så vi kan faktorisere det uttrykket der og sette K0 utenfor. Da er det K0 også en kjempestor parentes. Og det som overlever her er jo hele leddet der bortsett fra K0, så da får vi n ganger r delt på 1 minus 1 delt på 1 pluss r opphøyd i nt minus, og den er også satt utenfor, så da blir det 1. Dette er et eksplisitt uttrykk for den totale renta vi betaler når vi har et annuitetslån. Og det her er så viktig at vi formulerer dette i en egen setning på følgende måte. Det totale rentebeløpet som må betales for et annuitetslån i løpet av lånets løpetid er gitt ved dette uttrykket. Og vi ser det at det er jo nettopp det vi utleder. RNAN er K0, også en kjempestor parentes. NR, 1 minus det der, minus 1 til slutt. Så det var de enkle stegene som fører til dette uttrykket. Der RNAN selvfølgelig er det totale rentebeløpet etter N terminer. K0 er lånets størrelse, altså nåverdien. Og N antall terminer og R renta. Så summa summarum, den enkle utgangspunktet for å utlede denne, det er faktisk denne ligningen. Der vi summerer over alle terminbeløp på begge sider. Og i tillegg så må vi bruke det uttrykket for K her, som vi har lært om tidligere. Da kommer vi frem til den totale renta ved et annuitetslån.